Da kan vi ønske velkommen til enda en ny sykkelfredag. Og nå har vi syklet i rute som har blitt tipset av en seer, kan vi si det? Ja, det var Jon Lysfjord som kom med en av de første forslagene på siden vår. Vi har syklet fra Fossegrena via Nidarvoll hit ned til St. Olav, som er en av Trondheims største arbeidsplasser. Hva skal vi si om turen da? Så du sa at jeg pekte på det skiltet? Ja, på hjul er du kjørende. Og det sto i sykkelfeltet. Mener de at vi skal ut i bilveien, eller mener de at vi skal oppføre oss hensynsfullt? Det var litt... det kunne tolkes. Jeg vil ha ikke ut i bilveien i hvert fall. Den strekket i Leifossveien er jo en av de første generasjons gang- og sykkelveier. Den er ganske godt adskilt fra veibanen, men du har jo gang- og sykkelblanding da, som ikke er optimalt. Og den er så gammel at den hadde fortjent et nytt asfaltdekke, denne sykkelveien der. Det heter seg at du skal gå av sykkelen alene over fotgjengerfelt, men når en bil stopper sånn for deg, så tenker jeg at da sykler jeg over, for da vil jeg komme over så fort som mulig. Da går jeg ikke av og bruker tid. Spare tid for deg selv og for den som stopper. Den strekningen derfra og under E6-en der, der er det ganske fine sykkelganger. Men det er blandet gang- og sykkelfelt igjen der og da. Ja, når du har kommet inn på der, jeg var jo i tvil da vi skulle på den. Men når vi kommer oss under og opp på andre siden der, så treffer vi jo på en måte på hovedsykkelåra fra sentrum ut av byen. Så er det jo veldig fin sykkelvei inn, synes jeg. Trukket litt vekk fra hovedveien, godt merket. Hvis vi skal trille terning på hele turen da? God middels. God middels, ja. Er det en fire? Ja, jeg synes nesten det. Det blir jo ikke toppkarakter når vi klarer å ta feil. Det skal jo ikke være sånn at du må kun ruta utenatt for at det skal være trygg å sykle. Nei, det bør være skilt da. Ja. Men det var radig. Det var radig, det gikk fort. Vi har i hvert fall bevist at du kommer deg raskere frem med sykkel enn med bil og buss. Ja, det tror jeg. Det tror jeg.